faen er dum, ass! Ja, hvordan? Ja. Nuk, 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 nuk. Begge to er her. De tør ikke å pikke. Tør du å pikke? Nå pikker han, pikker han, pikker han, pikker han. Faen, så står jeg her. Nice! En til. Jeg traff han en gang. Tilbake. Der. Nice! Oh my god, jeg er så shit i dag, ass. Jeg er så shit i dag. Oh my god.